Relevans 2018 nærmer seg. Vi gleder oss veldig. Vi har fått med oss folk som dekker bransjer i stor endring fra industri, banknæring og e-handel. Alle snakker om å være relevant for sluttbrukerne sine, og de snakker om digital tjenesteutvikling. Vi har også fått med folk som er best på sine områder innen det å kommunisere, det å utnytte mulighetene som juridiske rammeverk gir, måten man snakker med folk og måten man utnytter dataen man allerede har for å bygge relevante tjenester. De kundene som viser seg mest spennende å jobbe med, er de som ser at brukeropplevelse, teknologi og forretning er på de likeverdige deler av en av det skal til for å bygge gode produkter, og forstår at man må jobbe mer hypotesedreven om å bygge digitale tjenester. Man må få validert ting mot sluttbrukere så fort som mulig, og kontinuerlig gjennom en hel utviklingsprosess. Og det her, vi tror det er veldig riktig den tilgjengelig vi har, både med tanke på måten vi jobber med brukeropplevelse, men også de teknologikapabilitetene som Forte har gjennom å bygge digitale tjenesteplattformer. Det at Forte nå går fra å være et rent teknologiselskap til egentlig å bli et mer sånn fullstack konsulentselskap, det gjør vi fordi at vi tror genuint at dette er den beste måten å bygge digitale produkter på, men også fordi at vi ser at kundene våre etterspør den type kompetanse. Så her er det mange muligheter, og vi har en utrolig spennende tid foran oss. Relevans er et begrep som flere og flere nå begynner å prate om. Når man gjør digital tjenesteutvikling i dag, så er det en av de tingene man gjerne hører om, eller som flere skriver om, er det man kaller hypotesedrevet utvikling. Vi kommer til å ha en ukentlig video fremover, som skal brukes for å forklare alt det vi driver med i Forte. Og nå har vi vært og hatt den første talkingen om relevans. Det blir veldig moro og spennende å følge fremover. Sommerferien. Nå er vi klare for en spennende og nok travel høst. Vi skal jobbe nå blant annet med å rekruttere inn flere folk som skal inn og jobbe for Norgesgruppen, kunde vi fikk rett før ferien. Vi skal også arrangere relevans. Vi skal jobbe mer med å levere de tjenestene som vi er i gang med. Vi er godt i gang med Forte Experience på flere kundene våre, og nå er det lunsj.